Når transportplanen ble sluppet, lekkasjene på forhånd tyder på at nå går i boks og blir elektriske tog, men det ble det ikke. Nei, det ble ikke dessverre, og det er utsatt til det som da kalles andre periode av nasjonal transportplan, så det er etter 2030. Vi kommer til å jobbe for at det skal komme tidligere, for jeg mener at det handler nå om jernbanens fremtid mellom Østbanesområdet og Midt-Norge og Nord-Norge på den andre siden. Får vi ikke modernisert Rørosbanen, så frykter jeg at vi kommer til å få nye hendelser som vi hadde i fjor sommer med uværet han som tok knekken på en bru i Gudbrandsdalen og lamma togtrafikken på Dovrebanen. Vi har klart fått flyttet noe over på Rørosbanen, men hadde vi modernisert Rørosbanen for 10-20 år siden som SV har mast om lenge, så ville vi ha stått mye bedre rustet til å takle det uværet som hans var og de konsekvensene det var. Var du overrasket over at det ikke kom med, i og med at regjeringen lekket så tydelig at det skulle komme? Ja, det var jeg. Fordi at regjeringspartiene og finansministeren var jo ut og sa at nå skal det satses på Rørosbanen. Jeg var naiv nok det til å tro på det. Men det gjenstår fortsatt en kamp. Og jeg mener at dette er ikke en kamp bare for ordførere og kommuner langs Rørosbanen. Fra Hamar og opp til Røros og ned til Trondheim. Nei, dette er en kamp som har betydning også for ordførere i Østfold, i Vestfold og i hele Nord-Norge. Fordi at får du brudd på jernbaneforbindelser mellom Midt-Norge og Østlandsområdet, ja, så hjelper det jo ikke å sende godset fra Bodø med tog til Trondheim, og så stopper det opp der for at det er brudd på jernbaneforbindelsene videre sørover. Så dette er en kamp for store deler av landet å få modernisert Rørosbanen. Ja, stor og viktig sak for SV. Det er en liten lokkesak også. Hvis SV får gjennomklag for det her, så blir det ikke enkelt å ha med å gjøre på resten av budsjettet. Nei, det er mye annet vi skal ha gjennomslag for også, men det er ikke noe tvil om at for oss er Rørosbanen viktig.